God morgen. Det tirsdag den 21. mai 2013. Det regner i dagsveld i dag. Det regner ganske mye om. Ja, trærne står stille, det blåser ikke så mye. Vi venter på åskvær skal komme. En person ute har fått stille på morgenen i regnet. Så selv det regner mye her. Ja. Det regner ganske mye. Nå skal jeg gå i løpet av dagen uten til jobben. Ingen som vet noen ting når det gjelder værorter, som han sa. Bortsett fra meteorologen, de vet så mye som ikke stemmer. Nå i dag så er det kommet da. Det er tøtt, Jesper. Klokka er bare 6 på morgenen. Jeg ble vekt av åskvær før i dag. I morges, ja. Ja, i dag, ja. Det regner ganske tett over nå. Ikke særlig rolig hvis man har ventet på sol og sommer. Men vi får ta det så det kommer. Vi kan ikke gjøre så mye mer. Det er faktisk ut som det er litt snø også i. Nei. Ja, snø også. Det er snøblanding faktisk det her. Det ser jeg nå, ja. Snøfling inn i regnet. Det var ikke lovende. Det er så kaldt ute. Det var sånn for han. Snøfling, ja. Ok. Får vi tro det da. Snø har vært samtidig. Klokka er bare 6 på morgenen. Det kan se bedre ut på dagen. Takk så mye.